Futuro, comfort albuestøtte med trykkputer. Gir umiddelbar kompresjon med doble puter for målrettet trykk på såre armer. Ideell for hverdagsaktiviteter. Materialet som kan strekkes i fire retninger holder støtten på plass. Profilert utforming gir optimal passform. Omsluttende stropp gir ytterligere kompresjon. Gir umiddelbar kompresjon med doble puter for målrettet trykk på såre armer. Pustende materiale. Passer venstre eller høyre arm. Mål rundt albueleddet. Skyv støtten over albuen. Plasser trykkputer slik at de hviler på toppen og undersiden, radial og ulnar side, av underarmen like under albuen. Vri stroppen rundt underarmen. Dra stroppen til det føles stramt, men likevel komfortabelt. Futuro, comfort albuestøtte med trykkputer. Utviklet i samarbeid med et ekspertpanel av ingeniører og medisinske fagpersoner. Hvis ubehag eller smerter oppstår, vedvarer eller øker, må du avslutte bruken og kontakte lege.